Pippen? Tillatt meg å presentere deg, tappere! Prins Ivandoe! Hør etter, lystige småfolk. En bevinget slange har stjålet det kongelige kart, og jeg trenger assistanse fra enhver mann, kvinne og barn som vet å svinge et sverd. Hvem står ved meg? Aha, en frivillig. Ikke bry deg om meg. Skal du på toalettet? Det her var ytterst skuffende. Ja. Unnskyld meg, gårdsfolk. Mulig dere har høy i ørene. Jeg er prins Ivandoe, sa jeg. Og jeg forlanger herved. Trå varsomt, min herre. De ser ut over enkle sjela. Og, god aften. Karur? Så du er prins? Ja, så sannelig. Litt sneglebrygg, deres høyhet. Jeg tror ikke det. Pippen, en turnipsmelk, takk. Hvis du er helt sikker. Et sneglebrygg til. Gjør det gjerne. To sneglemos. Og noen nøtter. Ja, du som er prins har vel noe gull med deg. Hvor har du det henne? Det er mange tjurader her omkring. Vi bare holder et øye med deg, vi. Jeg forstår. Jeg frakter myntene mine her i den kongelige lommen. Og der ligger de så fint at... takk, Pippen. Men nok om det. Har dere sett en skurkete slange med vinger og et kart mellom tennene? Ja, noe som du sier. Han var ute i bakhånden og strakk på beina. Da er det ingen tid å miste. Drikk opp! Ta meg til den flyvende fienden! For noen bulla! Kjære vene, stakkars herrer. Det ser ut som dere skulle hatt en av Allans helt spesielle våben. Får jeg lov? Denne kaller jeg den mektige morgenstjernen Melville. Der har vi Melville. Han er ikke til salgs. Her er en jeg laget tidligere. Isdronningens kamberk. Den har smeltet. Samme det. Hva med en pinlig nøyaktig dvergeprodusert katapult som på utspeklet vis har blitt reversert? Ja, de er fine våpen, Dverg, men prins Ivandoe svinger allerede det mektige tordensverdet. Utmerket navn og håndverk. Laget av dverger, eller? De flotteste våben er laget av dverger, vet du. Dette, min gode mann, er ammeprodusert, men navnet var det jeg som kom på. Min herre, den flygende slangen. Korrekt, vi må av sted på en heltemodig ferd. Adjø, dverger. Allan. Kom, Pip. Og så kom den sånn slange. Den var så stor, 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 med vingevinger. Og så flakset den, flaks, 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 flaks. Og den hisset, hiss. Det var et forskrekkelig hiss. Flaks, flaks, flaks. Så, har de sett et av disse flyvende beistene? Nei. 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 Min herre, nei! Har du? Der. Den fine lille slangen min. Hvordan skal vi komme oss til Ørnefjellet uten kartet? Og hva vil far si når vi kommer hjem? Hvis vi kommer hjem. Endelig! Få kartet mitt, din bevingede Finn! Jeg er redd jeg ikke kan reddes, min herre. Men hva er en helt uten sitt sverd? Ja, vær hilset, dverg! Fortsatt, Allan! Kommer! Ja, og så... Men det brakk, ikke sant? Så, nettopp! Pippen! Du oppsøkte dvergen, Allan. Et våben en prins verdig, sa du. Ja. Beskud.
Ikke akkurat det vi diskuterte. Å, men du har ikke sett det beste. Ja, like fullt. Er det en giftig frosk? Muligens. Men prinsen forlanger et ordentlig sverd. Javel. Skal vi se. Sånn. Et enda mektigere tordensverd. Jeg føler meg ubevisselig. Ja. Vi tar det. Pippen, betal denne Allan. Det her er litt pinlig. Jeg har ingen penger. Mitt første salg. Tusen takk. Jeg er blitt forretningsmann.